bygde her også blomstret når anlegget kom. Det jo som alle plasser der det blir anleggsarbeid. Du kan si, hadde ikke Flåmsbanen vår, så hadde ikke det vært noe her. Og så fikk de faste jobber, både på stasjon, Myrdal, Flåm. Men du ser i dag, det jo en turistmetropol uten like. Og det jo takket være Flåmsbanen, det helt unik. Det de folkene som jobber på denne strekningen her, det tøffe typer, for å se det rett ut. Og jeg respekterer dem fullt ut. Og det jo mannskapet som driver dette her og går, ikke sant? Du jo bare med å lede det. Så alle de som jeg har jobbet der med, det var barske fjellfolk og gode fjellfolk. Helt fantastisk. Det jo veldig gammelt. Men det jo veldig fine vogner, da. Jeg heter Siv Helen Hagan. Kommer fra Sortland, men jeg flyttet til Aurland da jeg var 4, så jeg kaller meg for aurlending, så jeg fra Aurland. Jeg var jo ikke så mye Flåm egentlig når vi vokste opp, da. Fra jeg var 15 til jeg var 21, så var jeg i lag med en gutt som begynte på jernbanen, da. Og da var det broren hans som sa, skal du bli konduktørinne du da, sa han. Bare på tull, da. Men han sådde et eller annet. Jeg begynte i jernbanen 1. september i 86. Da begynte jeg i Oslo og var der borte i 9 år. Det var liksom til storbyen, og så dialekten som jeg har, synes jo mine kollegaer var veldig artig. Nei, jeg trivdes veldig godt der borte, men det vanskelig når du blir alene med 2 barn, da. Da trenger du folk, altså du trenger hjelp. Så da flyttet jeg hjem til mamma. Og hun hjalp meg, og så bodde også min søster i 1. etasje. Det har vært veldig bra. Så totalt i jernbanen så har jeg vært 37,5 år, men på Flåmsbanen har jeg vært i 26 år. Da har jeg 2 vogner åpent og ingen holdeplasser. Så jeg konduktør. Min jobb det å ta imot på plattform og sjekke billettene. At det sikkerhet, altså personlig sikkerhet, altså vi passer på folkene i toget. Og ved av- og påstigning, hjelper med bagasje, barnevogner. Og så klokka veldig viktig, da skal vi holde tiden, som ofte veldig vanskelig ved Kjosfossen. For der skal alle sammen av. Om det sommer eller vinter, så de veldig begeistret. Og da det veldig vanskelig å få de på igjen. Så vi må blåse fløyta gjerne et par ganger, før at de kommer på. Her må vi passe på alle dører og lukke alle dører. 182 avgang. Jeg har mitt eget kontor i vogna, konduktørvogna, så der koser jeg meg. Selv om man skal ikke sitte der så mye, du skal liksom være ute blant de reisende, da. Men samtidig de reisende fotograferer, tar bilder, og de blir kjent med gjerne med medpassasjerer. Og da skal jo ikke jeg gå og forstyrre og sånne ting, men vi går igjennom. Vi har jo våre oppgaver med brannvakt, så vi må jo gå gjennom vognene for å se at alt sikkert og trygt i vognene. Altså, jeg veldig trygg i jobben min, da. Så jeg slapper jo av jobben og svarer på spørsmålene og sånne ting. Nå har jeg jo vært i jernbanen så mange år at det merkes at den kan være litt kjent imellom. Men stort sett så har jeg alltid syntes det var kjekt å være på jobb. Veldig mange trivelige kollegaer, og hver dag det forskjellig. Det ikke som å sitte på et kontor. Trenger jo ikke endre noe på liksom
Men det klart det blir jo fint å få nytt togsmaterielle. Ellers så fungerer alt veldig fint her også. Jeg savner egentlig ikke noe. Ikke så jeg kan komme på. Jeg heter Åge Skjerdal. Jeg driver med trafikkstyring. Nå er vi på en strekning med togmelding. Det vil si at hvert tog som melder med via togradio. Så hvert eneste tog, både ankomst og avgangsmelding, må vi melde via togene her. Sant? Det som er vanlig er jo fjernstyring, sant? At du stiller et signal ut. Så er det jo et system som sikrer at det er kun ett tog på en blokkstrekning av gangen, for å si det sånn. Her er jo det mye som er barrieren med togmelding og togmeldingsbok i. Der må du ha orden på saken for å være sikker på at du gjør ting riktig hele tiden. Det er du som er barrieren her. Da må du legge den første vekselen til riktig spor. Det første toget som kommer, det er fra Flåm, og det skal inn i spor 2 her, da. Sånn som kryssingen er nå, da. Har vi imot det toget, sender togmelding, avgangsmelding. Legger vekselen riktig for at toget skal kjøre ut etter. Så må vi vandre opp til neste, der oppe mot Myrdal, veksel 1. Og så stiller vi inn for det toget når ting er klart da. Så kommer det toget, så må vi utveksle togmelding etter mot Myrdal. Så kan vi gi kjøretillatelsen til begge tog. Ikke samtidig, først det ene toget, så det andre toget. Og det er jo veldig viktig at alle er med på den rutinen, sånn at ting skal gå kjapt og sikkert, ikke minst. Nei, det er ikke ensomt der i hele tatt. Det er ikke det. På en sånn plass det er at du har veldig mye kundekontakt, selv om du ikke selger billetter. Sånn som når vi er nede i Flåm, så står vi der med uniform og hatt. Og da var det veldig lett å henvende seg til oss, sant? Fordi at du vet at her får du kanskje et svar. Sant? Og samles her ute hvis det er folk som har problemer, eller vi lurer på noe, eller sånne ting, så er vi yteservice. Jeg synes det er kjekt da. Jeg liker jo denne jobben her. Jeg synes det er veldig kjekt. Du treffer utrolig masse folk og kollegaer og lærer ting hver dag. Og synes jeg er viktig, sant? Og at du har et veldig godt samarbeid med alle rundt deg. Da får du 10 ganger att ifra andre. Sant? Sånn er det. Sånn er det i livet generelt, tror jeg.
Det mye mer enn jobb. Det en del av livet ditt. Det blir sånn. Både min far og bestefar har forhold til Flåmsbanen. Jobbet på jernbanen, Flåmsbanen. Så jeg har et sterkt forhold til Flåmsbanen, og jeg pendlet mye frem og tilbake siden jeg var liten. Helt til jeg var voksen og teknisk ble med å jobbe med tog. Så Flåmsbanen har vært med meg hele livet, faktisk. Jeg heter Jørund Videmø, kommer fra Flåm. Min familie fra Flåm, men jeg har vokst i Lillestrøm. Jeg passer på toget teknisk 7 dager i uka, eller hele uka. Og når Mantena ikke her, så jeg her og hjelper til hvis du får en stående feil på toget. Men hele året så det teamet her på 4. Vi har jo 13 vogner og 5 lok, og alt det blir servet med vedlikeholdsintervaller på kilometer. Og det har vi kontroll på. De 4 som her i Mantena, her i Flåm, de server da alt vedlikeholdsbasert på materiellet tas her. Det kun tyngre vedlikehold, eller der du trenger revisjoner, der du krever kanskje litt løftemateriell, løftebukker og sånt, så ikke vi har enda, så må vi vekk fra Flåm. I april neste år så det 35 år siden jeg begynte på jernbanen. Og jeg har alltid jobbet teknisk. Jeg har 2 fagbrev, veldig engasjert inn mot teknisk på tog. Og siden jeg hadde flyttet til Flåm i 2010, har Flåmsbanen følt meg hele tiden, hver dag. Så det jeg som stepper inn hvis det noe alvorlig eller stående feil. Kanskje folk har gledet seg et helt år, bestilt billett for Flåmsbanen, og endelig kommer til vakre Flåm og Flåmsbanen, så toget innstilt, og det kjedelig. Da kan jeg hjelpe til, forhåpentligvis. Ja, det en god følelse. Kunne være i Flåm, for jeg elsker Flåm, min familie fra Flåm, og samtidig kan bli med og holde hjulet oppe her i Flåm, da, teknisk sett. Lukkene her såpass sterke faktisk på Flåmsbanen i L18 at når de regenererer bremser med motorene sine, gir strøm tilbake igjen til tråden, så det såpass sterke at du kan fint holde den hele togstammen uten at vognene bremser. Det ett tog på toppen, ett tog på bunn, og så det ett som henter strøm for å komme opp, og ett som gir strøm til tråden for å komme på vei ned. Så de bare gir strøm til hverandre, hele tiden opp og ned. Kurven her på Flåmsbanen veldig klappe i forhold til andre strekker her på jernbanen. Så flensen på hjulet treffer skinnegangen, så det viktig at det godt smørt. Hvis ikke så får du stål mot stål, og så slites flensen fortere enn normalt. Alle flens slites, men her slites det fortere enn normalt. Og for å holde det i sjakk, så det eget team på Bane Nor som da går langs Flåmsbanen, og da smører fett på skinnegangen. Ikke oppå, men på siden. Det følger vi med på ved egen kontroller her nede. Mantena følger med på hjulene på visse intervaller. Men vi også følger med nesten daglig på hjulene, hvordan hjulene ser ut etter en tur på Flåmsbanen. Det som så moro synes jeg nå, det at vi alle snakker sammen, alle teamet, altså Bane Nor, Mantena, Wiener Flåm Utvikling. Vi har samarbeid, vi følger med sammen og snakker sammen. Og ser vi ting begynner å bli tørt, så tar man det opp med Bane Nor, og så blir det en fort reaksjon, og får smurt skinnet igjen. Selv jeg, som oppvokst Flåmsbanen, liker først å ta Flåmsbanen. Jeg synes det herlig. Jeg prøver å se nye ting opp Flåmsdalen av og til. Hører lyden av tog, du ser naturen på forskjellige måter. Nei, det en del av meg. Det veldig moro å vært hos meg i Oslo, da, bygde opp kompetansen min, og jobbet masse med tog, og forstå tog, kunne tog, og lov til å skru på tog, og komme tilbake igjen til Flåm i en alder av 40 år, og ta med kompetansen til Flåm, og kan bruke det her i Flåm. Det helt fantastisk. Så du spør hverdagen, så Flåmsbanen en del av hverdagen min, for å si det veldig enkelt. Jeg tilgjengelig hele tiden. Det noen spørsmål, så jeg her. Og det fungerer fint for min del. Det sånn jeg liker å ha det, så det helt topp. Jeg har jobbet på baneavdelingen hele mitt liv. Og jobbet meg oppover da, for vi sier i gradene, så var jeg banemester og områdesjef og så videre. Så når jeg kom til Myrdal, så var jeg områdesjef, de kalte det for det. Da hadde du ansvar for hele strekningen og Flåmsbanen.
Så når jeg kom til Myrdal i 1987, så var banen veldig slitt. Han var så slitt at de vurderte å legge ned Flåmsbanen. Så tenkte jeg meg selv, dette skal ikke skje. Så jeg skrev brev på brev til administrasjonen, og de hørte på meg. Fikk penger og begynte å bygge opp. Resultatet ser du i dag. Men hadde ikke det skjedd noe da, så hadde banen vært nedlagt. Slik at jeg har, hvor mange turer jeg har reist opp og ned med Flåmsbanen, det har jeg ikke tallet på. Men vi snakker om 1000. Og jeg har som sagt gått til fots hele banen opp til mange, mange ganger. Og jeg har hatt arbeidslag ute. Så rollen min har vært å lede arbeidet med å ruste opp igjen Flåmsbanen. Og selvfølgelig også Bergensbanen samtidig. For jeg hadde ansvar fra Geilo til Reimegrend og ned til Flåm. Og på det meste hadde jeg 56 mann. Da var jeg altså 27 år gammel.